Da skal jeg lave en grunndressing, og da tar jeg ganske mye olje opp i en skål. Og det blander jeg med en god del sennep, gjerne honningsennep, men har du ikke det, så kan du godt bruke sånn sennep som denne her. Det blir en jevn masse. Vi kan også ha oppi litt honning nå, for å få søtheten. Så honning gir mye bedre søthet enn sukker. Og så skal vi ha rikelig med balsamico-eddik oppi. Tykk og fin blir den etter hvert. Så må vi oppi med provansk krydder. Kverner vi. Så tar vi basilikum. Mye basilikum. Masse pepper må vi ha oppi. Og masse salt må vi ha oppi. Da skal vi smake på den. Kjempegod.